Hallo! Oh, så stort og fint smil. Takk! Går det fint? Ja, kjempebra. Hva heter du? Jeg heter Sara. Er du vårt neste gigantiske superstjernetalent? Jeg velger noe, tror jeg det. Ja? Hvorfor det da? Jeg liker forskjellige sjangerer med musikk. Jeg liker å eksperimentere med sangstemmen min og rapp og forskjellig. Jeg er veldig glad i å rappe. Veldig glad i å rappe? Ja. Kult. Skal du rappe for oss i dag, eller skal du synge for oss? Det blir en mashup av One Dance av Drake og Hasta La Menes av Nicky Jam. Lykke til. Så det er bare å starte. Kjør på. Ja. Ok. Baby, I like your style. Strength and guidance, all that I'm wishing for my friends. Nobody made it for my ends. I had to push out the silence. You know you gotta stick by me. Soon as you see the text reply me, I don't want it with it, spend time fighting. Cuando tú te llamas, yo no sé de dónde llegaste ni pregunté. Yo único que sé es que quiero con usted quedarme contigo hasta el amanecer. Oye, mamacita, el perro con carita, demorando no tú una necesita. Mirando una chica tan bonita, anda porque dale a la panzolita. Vándale a ella, cole con su capa a mí. No importa darle a la calle, de buena anda que hacer. No importa darle para dar a qué, una noche la quiere que hueve. Quedarme contigo hasta el amanecer. Hjertelig takk. Hvordan synes du det gikk? Jeg synes det egentlig gikk ganske bra. Så bra? Ja. Du vet hva? Hvis jeg skulle gitt ut gudbøter for bare fet attitude til stedværelse, så hadde jeg kastet fire stykker i din retning. Dessverre så er de knyttet til og bundet til et premiss om å ha en god sangstemme. Sorry, Sara. Du er ikke der. Hva synes du, Chara? Noen ganger man vet hvor man vil. Ikke sant? Og så finnes det mange veier. Man må utforske en vei, og så finner man ut at det kanskje ikke nødvendigvis det var riktig vei, men jeg trengte å gå dit først. Jeg føler at dette er en av de tilfellene. At dette er ikke for deg. Jeg liker æretoden. Takk. Det gjør jeg. Jeg tror på deg. Jeg ser at du elsker det, og jeg skjønner at du vil det. Ja. Men når det kommer til liksom stemmen og kontrollen og sånn, så er du nok ikke klar for å konkurrere med de som er råest på det, da. Ja, men det går helt fint. Takk for at jeg fikk komme, da. Takk. Yes. Takk for at du kom. Ha det bra, venner. Jeg synes det gikk bra. Synes du det? Ja. Ja, så bra. Ja. Jeg skal komme tilbake neste år, så. Ja. Jeg skal gjøre det. Men lover du meg at du tar med på en måte de gode tilbakemeldingene du har fått nå? Ja, du har ikke livet meg i hele tatt. Ikke skuffet heller. Altså, det jeg har fått møte med i hele tatt, det var kjempesvært. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer, men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.